Og enten du tenker heldigvis eller dessverre, så gjenstår det altså en melodi. Melodi J, og denne gangen skal vi på Café Le Swing. Melodien er skrevet av Robert Morley. Teksten er laget av ekteparet Eva og Finn Jansen. Robert Morley har deltatt tidligere i konkurransen, i fjor med Barneøyne, som Kari Gjerm sang den gangen. Og den var også skrevet tekstmessig av Eva og Finn Jansen. Arrangementet på Café Le Swing er ved orkesterleder Pete Knudsen, og dermed Melodi J, framført av Thor Endresen. Good luck charm, can't afford it till.